Nå skal snart bli julejul, og alle har det godt. Oi, det var først nå jeg så at det var Santa som var baki der. Ja. Vi spiller Stopp Santa. Det gjør vi. Tower Defense. Og nok en gang ved roret så er det vår kjære Julesvensen. Hei. I sin julehatt. Jørgen har allerede jukset litt og prøvd første bane. Fikk full potthue og greier. Ja, fordi jeg er jævlig god. Tower Defense. Det skal sies, har spilt mye TD i sin tid. Og ja, synes det er jævlig gøy. Ja, TD er moro. TD er veldig moro. Ok, så hvordan? Ja. Ok. Så kommer de fra der eller der? De skal til juletrærne. Så de skal til juletrærne, ja, ok. Kommer fra begge to. Og jeg husker ikke hva som er hva. Men nei, det pleier å gå rekkefølgen av det dyreste er det beste, ja, som regel. Ja, vi prøver den ved å se hva den gjør. Det var reinstyr hugu, ja. Det var det. Så må vi vente litt. Ja. Kan den da det? Oh, ja, ok, ja, yes, ja. I have time. Det er det eneste jeg sa med når jeg spilte det, at det er ikke noe speed up. Nei, fordi et TD med... Ja, ok. Det er ganske effektiv, heldigvis da. Den vi har, for det er en sånn... Natte Rudolf, jeg vet ikke. Nei, noe sånt. Kanskje. Se. Er dette sånn fast-horn, eller? Ja. Fuck. Er det vers? Ah. Fy faen, det var noe heftig grisete trynet på de der ekerne. Det var det. Det er skummel. Mulig skulle bare holdt seg til masse små. Nei. Gymmet. Men det får ikke dere sett. Do your thing da, for svarte. Kom igjen, kom igjen. Åh, det er litt... Ja, ja, da ble det ikke fem stjerner i hvert fall. Nei, men vi får fire stjerner smidt. Nei, fire stjerner. Jeg husker ikke hva den der lollipoppen gjør. Men jeg får på meg at den er noe sånn der sticky, kanskje? Sånn aura-tang. Sånn AOA. Så kan du jo oppgradere ved å klikke på dem da. Så kan det, ja, så der, ja. Pleier å være. Men jeg har ikke fått testet ut det enda, fordi i første banen så trengte man det ikke. Nei, nei. Begynte vel stille og rolig, tenkte jeg. Ja, da, det var tre sløtts til hvor de kunne Askepott. Sitte. Jeg vet det, faren. Oi. Oi, det var høyt for meg selv, jeg beklager. Ja, det var det. Altså. Og så der, ja. Oi. Nei, ja, det er liksom sånn bombe nesten. Åja. Ja, du fikk full score. Score null. Hore. Ikke pent å kalle folk. Jeg tar en til, så kan du få ta en nå. Bare for å se hvordan dette er. Så hit skar om, og der kommer de fra begge sider. Ok, så du begynner med disse, for litt sånn enkelt artilleri. Sånn, vet du, så får vi... Kill them with kindness. Så får vi liksom, vi får liksom etablert oss. For det er det som alltid var greia med sånn maul og sånn i Warcraft. Da skulle du liksom lage sånne maces, så det har jeg laget der fra før. Mm-hmm. Men da måtte du i hvert fall ha et eller annet som kunne slå det. Og så var resten liksom bare sånn små dritt. Ja, ja, ja. Eller AOE-tårn. Bare sånn som gjorde konstant damage over tid. Så bare dro den så langt rundt det kunne. Åh, det hørte jeg var perverst der med. Men... Disse har tortlet. Er det zombie... Ja, fint at disse ignorerer dem fullstendig også, da. Det var jo lett. Hvorfor gjør de det? Nei, det... Skal de liksom være noe special? Ja, for... Ha! Der begynte den. How pussy. Ja. Fordi kattematt. Åh, pussy sensations! Faen, ass. Pussy. Ah, pussy. Høres ut som det er... Ja, nei, jeg vet ikke. Det er grisete. Det er det høres ut som det kan være litt grann. It sounds like it's griset. Der, ja. Noen av disse var seige, ass. Takk. De der zombie-esk-greiene da, var ikke bra. Nei, de der, jeg likte ikke helt de der lollipop-tårna. De ser ikke helt poenget med nå, merker jeg. Så jeg kjører på med nissefar. Gjør det, nissefar er fin. OP nissefar. Nisch-man. Sånn, kan de oppgraderes igjen? Ja, selvfølgelig kan de det. Jeg merker det at når jeg skal recorde denne her, ja, så skal jeg være veldig grei å skru ned på lyden. Ja. Fordi den der er pjum, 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 pjum. Den kjenner jeg er en sexy time. Ja, den er all sexy time, all sexy time, all sexy time. Julen er time. Ser vi deg, og så prøver vi å oppgradere deg.
Se om du blir noe vassere. Oi, 230 for du, ja. Cool. Nå, vet du. Oi! Den bare, oi. Nå ble en sterk derimot. Wow. Godkjent. Hæ. Victory! Victory! Victor og de. Vær så god, kan du ta den siste? Jeg kan jo kanskje sitte her Får jeg sitte sånn, jeg? Du får sitte sånn, jeg får sitte sånn. Sitte sånn, jeg. Du ser, da kommer hun derfra, så kommer hun derfra da. I hvert fall da, det vil ha en sånn en. Jeg synes de der virker veldig kjekke. Ja, kan jeg, vil ha to, kanskje? Eller vil ha ramme? Ja, kanskje to er nok. Han var så treig, men siden han så powerful det der to år om, så... Åh, oh, noen spesepetensen sin! Jeg ser lite piskvins! Åh, noen pisksvins! Ja, i hvert fall meget rask på det. Nei, ikke rask. Tar seg de på første skudd. Oi! Oi, disse her. Oi, her må Jørgen bygge... Tenker en antatt. Wow. Det var litt dumt. Det var noe veldig jo, da. Få ta den, da. Thank you. Gi meg cash. I need more cash. I need to build cash, up. Cash, money, cash, bitch! Jeg trenger paradis, da. Ja, noen små interference. Jeg liker at en snømann lider noe så jævlig. Ja, han ser noe stakkartelig ut, stakkart. Nei, nå tok jeg det. Ja, det fikk ikke greit, da. Kanskje han tar sånn der Urias? Hva gjør... Åja, jeg klarer ikke helt å skjønne poenget med den der likhetesplitten ennå. Nei, ikke jeg. Det ser ut som at den bare er litt... Han treffer litt hardere enn snømann. Men han griper sakte. Kanskje det? Ja, det de der grisetassa her også. Du får gi en upgrade, kanskje, så ser vi hva han gjør. Ja, det kan jeg. I det minste. Hva du skal ha i upgrade, da? 150, ja. Skal du få 150 av meg når jeg klær du, ja? Skal du, Takk, vær så god. Oi! Nå begynte han å kaste fra seg. Oi! Helskottet! Det var kjekt! Det var investering, altså. Bra! Jeg tror nesten det er bedre å oppgradere på enkelt her, ja. Ja. Keep it cool mot fuglen og så... Ja. Legger du dette, Jørgen? Oi, ja da. Ja. Da er det under. Skal jeg prøve å oppgradere en sånn? Nå setter jeg det på starten der, sjef, og kverka unna et par. Kverka. På kverka. Herregud. Oi, nei, men det var kort. Det er hva hun sa. Han er ikke så lang, han er ikke så tjukk, men han lukter som en monster. Monster. Det er Tommy, det, en felles bekjent av, som alltid sier det. Han er ikke så lang, men han er jævlig tynn. Ta en del da, siden han var så kort. Vi tar en siste. Ja. Men det er bare fordi dere ser på og hører på. Ja, fordi dere er så jævlig vakre. Ja. Her kunne du jo nesten bare laget en snømann og oppgradert med en gang. Jeg skal prøve det. Prøve han den. Prøv han på den. Hittidu. Da kan du jo nesten lage en ny en med en gang også. Ja, vi prøver. Jeg liker det at hendene hans sier et sånn shrug, sånn nesten care. Mens trynene hans sier at jeg smelter. Noen har satt et bål under meg. Å Gud, hvorfor har noen satt et bål under meg? Oi, han skal power han. Ah. Kan jeg bare sette den her og jeg søker han bare. Jeg får gjort litt damage så han rekker. Får du litt ekstra mønis? Ja, herregud, de der snømennene er jo oppe. Ja, det er relativt billig arbeidskraft. Jeg tror faktisk vi skal ta smell en her, for da holder han unna. Vi må få oppgradert en niss, eller en snømann, en gang til på det gamet her, synes jeg. Det er questen. Og jeg har fått det på 2-4. 2-4, ja. Ja, men skal vi få til 2-4. For da blir han sikkert så oppe at det faen meg renner skopesnerk. 2-4. Ja. Ja, begynner vi nærme oss. Kom igjen! Her kommer penger så at vi kan lage ubersnømania. Her kommer penger så at vi kan lage ubersnømania. Men nei. Oi, nå ble han skummel nå. Oi, oi, oi. Nå har han fått vilja si. Nå er det snømannen, Kalle. Sånn. Hvor kan dere den igjen? Nei, ok. Tre, eller to upgrades per person. Det er standard. Det var ikke mye standard. Å fikk selden for, eller så. Sånn, så jeg får jo noe litt damage på de der morsomme der. Jeg har litt sansen for sånne her spillere. Ja, jeg gjør det. Det er kanskje ikke så mye se på value for folk sånn sett, men jeg synes det er koselig å spille. Oi, en miniboss. Shit, den pingvinen her er blodet over. Oi, her må jeg bare håpe på at mange gjør damage etter hvert. Så har jeg... Oi, ja! Ellers betyr den tidlig. Kan jeg oppgradere... Nei, 50, den trenger. Trenger jeg egentlig å oppgradere den? Nei, jeg tror ikke du trenger noe i den retningen. Jeg lurer på om det er bedre om jeg bare plasserer... Noe saker? Jeg tror du vant det. Ja.
Jag har tid till att betänka om ska jag uppgradera eller ska jag uppgradera då. Hore hore hore. Vet du vad? Ja. Du ska inte se bort ifrån att jag faktiskt prövar att runda detta på fritiden. Jag tyckte det var kul. Det var koselig julspel. Ja. Vi har haft meget flax med det sista vi har spilt i denna session här för då har vi spilt tre stycken. Ja, om inte klädningen till Jörgen och sombreron give it away så har vi spilt de sista tre spelen inkluderat på samma dag. Men det visste inte det för nå. Nej, fun fact. Fun fact of the day. Ja. Yeah. Jul. Så, jul och gott jul. Med jul. Ja. Hej.